Hetta jólalæge, Holger, det to omsett. Mitt om vetersnätter. Ja. Det i omsett fjør. Ja. Og jeg halte så utrolig flott. Det nok flere omsetninger av oss som lærer og førskar. Det opprunalig et engslæ, men så halte det at det er rettelig brukt i norra. Og det nok så spesielt. Det gjør jo eisne jævlen damen av at vi i kulta og kava. Her som Jesus var født, det var jo nere i Miestri, og her ikke den ikke kulten og kaven. Så jeg heter det som faktisk i øyne glad for at jeg har. Nu vet jeg ikke hvordan gav omsetningen er til, onker som do det bedre enn jeg, men jeg har også rønt et førmål. Og til eitur mitt om vetors nætor.